Da barnevernet tok ungene fra oss, da reagerte jeg med sjokk og vantro. Det som jeg gikk gjennom, den makten de har, det var skremmende å se. Jeg føler meg maktesløs i møter med barnevernet. Det er meg mot et system. Når barnevernstjenesten henter barnet, så står du der alene. Og hvis du da kan velge mellom å ha en stor gruppe på nett i ryggen, eller stå der alene, så kan valget for veldig mange være enkelt. Du velger støtte, for det trenger du. Det aller meste vil jeg anbefale andre foreldre å holde seg unna. Det er mye hat og hets og skikane som foregår i barnevernsforeldremiljøer. Og når noen blir sint, så kan du godt føle deg enda sintere og enda mer krenket. Og så kommer det så mange stygge uttalelser, i stedet for å prøve å ta et steg tilbake og finne ut hvordan skal jeg få ungene mine hjem, mer enn hvordan skal jeg hate dem som tok dem. Jeg har vært der selv. Jeg har også opplevd dette her overveldende smerten, og valgte da å gå inn i en sånn gruppe som jeg opplevde tok vare på sinnet mitt, men hadde ikke rom for sorgen. Organisasjonen OBF er en fantastisk støtteorganisasjon for barnevernsforeldre. Vil anbefale det til alle. OBF, Organisasjonen for barnevernsforeldre, ble dannet av en gruppe foreldre med støttespillere for å da ivareta foreldre som er fratatt omsorgen for egne barn. Vi tilbyr rådgivningstjenester, vi tilbyr nettverksmøter, vi har Facebook-grupper som er ukentlig server rundt foreldre rundt om i landet. Jeg liker veldig godt de nettverkssamtalene vi har på OBF. Det er annenhver uke kan man logge seg på, eller ikke gjøre det. Og samtale med andre barnevernsforeldre over det ganske land. Det er også veldig fint. Man føler ikke at man står så veldig alene da. Ja, Petter, jeg ser at du har noe på hjertet. Du har rekt opp hånda, så vær så god, ordet er ditt. OBF, de gir mye. Der er det mange foreldre, mange mennesker som vet hvordan du har det, uten at du må faktisk forklare hvordan du har det. De vet det. Så da slipper du å sitte der og fortelle følelser. De kan snakke om noe, og du kan forstå det tilbake, og man kan snakke lett og ledig om noe. Og det er godt. Det er godt å vite at man sitter sammen med folk i samme situasjon. Ja, vi er jo en støtte- og en interesseorganisasjon. Altså, vi jobber jo for å støtte foreldre i hverdagen, ikke sant? Med å håndtere smerten og savnet, og hjelpe dem med juridisk rådgivning i forhold til hvordan de skal håndtere barnevernstjenesten, hva de kan klage på, hvordan de rett og slett skal ivareta sine egne interesser i saken. Ja, hensikten er jo å gi dem et alternativ til det som det offentlige ikke klarer å ivareta. Altså, vi treffer foreldre på en annen måte. Det er mulig å ringe nesten når som helst for å få en likemannssamtale eller en støttesamtale. Hva tenker du da at du skal gjøre for at det skal bli like bra neste sommer? Det er hva jeg skal si, veldig saklig informasjon som blir delt. Man får muligheten til å være med og bidra til å gjøre en endring, i stedet for å bruke Facebook eller andre sosiale medier og stå og hyle og skrike om en endring uten å gjøre noe. Ja, vi kan jo veldig mye om lovverket, ikke sant? Hvordan dette her fungerer. Både hvordan det fungerer på papiret og hvordan det fungerer i praksis. Når foreldre da tar kontakt med oss, så prøver vi å veilede dem hvordan de kan ha best mulig samarbeid med barnevernstjenestene. Jeg skal i dette møte med barnevernet, og jeg er så sykt forbannet. Ja, jeg forstår at du er forbannet. Jeg tenker at det er kjempeviktig at ikke du viser det til barnevernstjenesten. Og hvis du har behov for å ventilere til meg etterpå, så kan du ringe tilbake igjen etter møtet. Tusen takk skal du ha.
Alle landets familievernkontorer tilbyr gratis oppfølging til foreldre som strever. Dette kan være både gruppetilbud og individuelle samtaler, og på frivillig grunnlag. Dette kan være foreldre som er midt i en samlivsbrudd, eller foreldre som er fratatt omsorg for barna sine. Jeg gruer meg jo veldig til julaften. Det blir veldig tungt uten han. Altså sitte alene og... Vi kan hjelpe foreldrene med å bearbeide reaksjoner i etterkant av omsorgsovertagelsen. Dette kan være vanskelige følelser som for eksempel sorg og savn. Noen foreldre er skeptiske til familievernkontoret, fordi de tror det er det samme som barnevernet. Men det er vi altså ikke, selv om vi ligger under Bufetat. Jeg fikk vite at familievernkontoret kunne være til hjelp til å vite hvordan jeg skulle snakke med barnevernet. Familievernkontoret de gir råd om at man skal holde seg rolig, at man skal se saken fra barnevernet sin side, prøve hele tiden å vise forståelse, at man skal vise barnevernet at man kan utvikle seg. Og familievernkontoret kan gi nyttige råd på hvordan man kan vise det. Hvis det er sånn at man ikke ønsker å oppsøke familievernkontoret i den byen vi bor i, så er det mulig å oppsøke hvilket som helst familievernkontor i hele landet. Vi opprettet jo selv kontakt med familievernkontoret for å ha støttesamtaler der. Og opplevde det veldig fint. Hvor vi både hadde støttesamtaler om også foreldre eller barnevernsforeldre. Vi hadde også støttesamtaler med parveiledning, for som par er det også kjempetøft å stå i dette her. Når begge to er så fortvilt, ikke har noe å gi, hvordan skal man greie å gi til hverandre? Ja, våre psykologer og familieterapeuter har spesiell kompetanse på relasjoner. Mange foreldre som er fratatt omsorg opplever også problemer seg imellom. Men i tillegg så kan de også ha nytte av veiledning, sånn at de bedre kan møte barnevernets forventninger når det gjelder foreldreferdigheter. Vi kan gi samværsveiledning, blant annet. Vi fikk foreldreveiledningskurs også på familievernkontoret. I tillegg til det så tok vi jo initiativ til å ta KOS-kurs. Det var veldig lærerikt. KOS-kurs det er noe jeg kan anbefale til alle foreldre med unger i alle aldre. Det var veldig nyttig. Ja, KOS-kurs gir foreldre verktøy til å forstå barns behov bedre, hvilke behov barnet har, og hvor man på best mulig kan møte disse behovene. Foreldreveiledning har som mål å gjøre foreldrene mer bevisst på hva det er de gjør for noe som er bra for barna, og dermed gjøre dem tryggere i foreldrerollen. Oppsøk hjelp når du sitter inne. For vi i Kirkens Bymisjon har jo noe som heter FRI, og de tar seg mye sånne ulike oppgaver med foreldre som sitter inne og har barn. Så det er mye hjelp å få til å kunne løse ting. Kirkens Bymisjon, avdeling FRI, er et tilbud til en mor eller far som soner i fengsel, eller som er i rusbehandling, der vi på en måte kan følge opp både den moren og faren som på en måte soner, eller barna da. Vi har jo erfaring med at mange foreldre har det utfordrende med å sone og være borte fra familien sin, og da er det godt å kunne få lov til å prate med blant annet oss. Våre miljøterapeuter kan bidra med støtte og samtaler for de som er inne i fengsel. Jeg er så drittlei det her. Jeg vet ikke. Jeg gidder ikke mer. Det finns ju en psykolog i fängslet. Ja. Som det kanske kan vara lurt att snacka med. Vi hjälper mange med foreldreveiledning i både grupper og individuelt. Den här, vi har ett kurs. Ja. Okay. Som handlar om hvordan föräldrar liksom kan bland annat tillvarata barna, och det handlar också en del om att få ett liv etterpå. Ja. I rusfrihet. Ja. Så har vi en del tilbud. Det er jeg veldig interessert i. Ja. Vi kan tilrettelegge i forhold til samvær.
og vi kan kjøre barn og familiene til disse samværene. Og da har vi også veiledning og det de ønsker også man skal tilrettelegge, sånn at disse samværene for barna inne i fengsel blir best mulig da. Ok, det min tur da? Yes! 4. Ok. Når en mor eller far soner, så det jo ofte sånn at de på en måte kan ha enten en fremstilling eller en permisjon. Da samarbeider vi med fengslene, sånn at på en måte de da kan enten komme i vår leilighet og møtes og ha samvær der, eller vi kan ta dem med på da klatreverk, eller bowling, eller andre hyggelige aktiviteter da. Sånn at ikke samværet bare inne i fengsel. Vi i Fri barn og familie har også tilbud til barna. Vi har tett samarbeid med både far som inne og soner, og barnet, sånn at vi har god veiledning og samtale med barna i forhold til hva det de spente på, hva det noe de gruer seg til. Ikke sant? Så kan vi prate da godt med de før disse samværene, og så kan vi også da prate med de hvordan de har opplevd det etter samværet. Der har vi også en chattetjeneste som heter ifengsel.no. På denne chattetjenesten så kan barn få lov til å prate med oss helt anonymt. Det godt å dele det, og jeg skulle ønske jeg visste før at det var folk som hadde det sånn som meg. Mamma meldte oss inn i FFP, Foreningen for fangers pårørende, da vi var yngre. Det hjalp veldig mye å være i et sånt miljø hvor det var helt normalt, og alle hadde opplevd det samme, og man hadde en felles forståelse. Det finnes noe som heter for brobyggerprogrammet, dette som du vil se litt nærmere på. Ta en kikk på den der. Norsk Fosterhjemsforening sitt brobyggerprogram, Raushet, lærer både foreldre, fosterforeldre og barnevernstjenesten hvordan de skal best mulig samarbeide til det beste for barnet. Hvem som helst kan ta et gratis nettkurs på fosterhjemsforening.no. Jeg har tatt brobyggerkurset på nett, og jeg tenker at hadde det vært et tilbud til meg når barnet mitt ble tatt, så hadde jeg fått veldig godt utbytte av det, fordi at på den tida så var jeg med piggene veldig ute. Nå så har det gått såpass mange år, så det veldig mye jeg har lært meg på egen hånd, så det nesten synd at ikke jeg har visst om det, at ikke det fantes da. Det selvfølgelig veldig viktig for barna at de voksne klarer å samarbeide godt. Kåre, Linje og vaktmesteren jo symboler på 3 deler av hjernen vår. På det kurset så lærer man veldig mye om seg selv, å være raus, og jeg skulle ønske at fosterforeldrene også hadde blitt tilbudt et sånt kurs da, for jeg tror det kan være lærerikt for både fosterforeldre og for foreldre sammen. I etterkant når barn flytter hjemmefra, så barnevernstjenesten på en måte ikke ferdig med foreldrene. Barnevernstjenesten følger opp foreldrene. Men det veldig vanskelig for barnevernstjenesten hvis foreldrene ikke samarbeider om dette. Hvis vi ikke kan tilby foreldrene tiltak, område og veiledning, eller andre ting som gjør at de kan på en måte oppleve situasjonen bedre, så blir det veldig vanskelig. Vi ba jo barnevernstjenesten ofte om hjelpetiltak. De foreslo blant annet ting som de mente vi burde gjennomgå for å få til en tilbakeføring. Og jeg av i oppfatning av at det jo barnevernstjenesten som skal hjelpe når man står som familie i en krisesituasjon som går utover barn. Vi opplevde jo ikke å få den hjelpa hos barnevernet. Men det var for meg helt rett å spørre dem om hjelp.
det som barnevernstjenesten burde hatt størst fokus på, ikke sant, hva som skal til. De har sagt mye om hva som var galt, eller hva som gjør at barn ikke kan bo hjemme. Og da må de også si noe om hva som skal til, som gjør at de skal tilbake. Altså når barnevernstjenesten formidlet til meg at du burde hatt et foreldreveiledningskurs, så satt jeg og tenkte der, hva et foreldreveiledningskurs? Og spurte hvorfor det. Ja, fordi at du ikke, jeg hadde ikke foreldreferdigheter, jeg hadde ikke, jeg husker ikke alle ordene, samværskompetanse, det var brukt så masse merkelige ord mot meg som jeg aldri har hørt før. Og da tenker jeg at hvis de mener at dette er galt med meg, og de har et verktøy som heter foreldreveiledningskurs, som kan hjelpe meg å bli bedre på det de synes jeg er dårlig på. Selvfølgelig skal jeg være med på dette, sånn at jeg kan bli en bedre forelder. På det tidspunktet så var jeg kommet i kontakt med flere barnevernsforeldre som fortalte at de hadde fått hjelp. De hadde fått veiledningskurs, foreldrekurs, avlastning. Det gjaldt jo ikke oss, vi hadde jo en evig avlastning med fosterhjemsplassering. Men samværsveiledning var det også noen som fortalte at de hadde fått. Så de har jo verktøyene i kassen sin. Og da ba jeg om hjelp. Hvordan forskjellige kommuner praktiserer tiltakene de har, og hva de tilbyr til foreldrene, kan være forskjellige. Vi kan ta en ny evaluering på det om 5 uker. Aller beste er å samarbeide mellom barnevernstjeneste og foreldrene kan finne en løsning som er til beste for akkurat den enkelte familien. Det beste rådet jeg har fått, det er av en annen mamma som sa til meg at når barnet ikke er til stede, fokuser på de tingene du kan gjøre noe med, altså fokuser på deg selv. Dersom du for eksempel har litt uorden økonomi eller boforhold, du mangler gjerne jobb, ta deg en utdannelse, tren. Da vil både barnevernstjenesten og barnet se at du har orden på livet ditt hvis det har vært noen utfordringer. Du er bedre rustet til å ta vare på barnet når det kommer tilbake igjen, og barnet ser også at mamma har det fint, pappa har det fint.